For å fortelle om en nyhet bruker han ofte kjendiser. Her på Voss har ikke vi så mange celebriteter, men her er jo Veslemøy, så vår publikum på bit for bit. Og som du ser, både et og anbefaler hos halamien fra Vossafor. Vossafor blir anbefalt til ei som har vært på fjernsynet.